Velkommen. Endelig skal vi begynne med øving fire. Og vi skal da motta intro på øvingene for individuelle oppgaver. Dagens oppgave handler om kvadratrøtter. Og det er helt naturlig å starte med definisjonen av en kvadratrot. Fordi definisjonen av en kvadratrot er faktisk litt tricky. La oss se hva de sier. Først så må vi ha et positivt, reelt tall. Det går ikke an å ta kvadratroter av negative tall. Et sånt tall kalles et komplekstall. og er ikke pensum i matte 100. Så La oss anta at vi har et positivt tall. Kvadratrotet av det tallet er det reelle tallet som løser ligninga x i 2 lik a. Like a. Hmm. Hvis man ser på tallinja, så ser man at det tallet finnes. Det er et punkt på tallinja. Så vi vet det finnes. Problemet er, vi klarer ikke å skrive det ut som et desimaltall. Vi kan skrive ut mange desimaler, men ikke alle. Og det det fins ikke noe repetivt mønster for desimalene. I motsetning til brøk, hvor vi alltid kan finne en repetiv syklus av desimaler. Ta f.eks. en del på tre. Vi vet at en del på tre er lik 0,333333... Da kan vi skrive bare dot, dot, dot bak der. Fordi da sier vi egentlig at ja, repetert tretall hele tida. Men det funka ikke for en kvadratmeter. Fordi det er ikke noe repetivt. Så når vi skriver dot, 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 så vet vi egentlig ikke hva som kommer bak der. Hvis du har skrevet milliard så vet du ikke hvilken desimal er neste. Du må regne det ut, Du må prøve å finne enda en bedre tilnærming. Og Det er et problem med kvadratet etter. Det er ingen måte å definere kvadratrot eksakt på via desimaltall. Dermed så må vi ty til en ligning, for jeg sier at det er faktisk løsning av en ligning som legger merke til at denne definisjonen her sier ikke nøyaktig hva tallet er. Og det er det er noen tall, derimot, har eksakte tall. De kaller vi for perfekte kvadrat. Og denne Oppgaven her handler om å gjenkjenne perfekte kvadrat. 4 er et perfekt kvadrat, fordi 4 er lik 2 ganger 2, så kvadratrotet av 4 er 2. 16 er et perfekt kvadrat, fordi 4 ganger 4 er 16, så kvadratrotet av 16 er 4. Sammen med 25, som er lik 5 ganger 5. 36, som er lik 6 ganger 6 osv. Så oppgave I her handler om å gjenkjenne et perfekt kvadrat. Og vi vet at 81 er det samme som 9 i a. Og da har vi funnet et perfekt kvadrat, og dermed kan vi skrive 9 som svar. Og sånn skal dere fortsette. Både oppgave A, men også oppgave B i samme ånd. Oppgave B er litt mer tricky enn oppgave A. Og Samme med oppgave C, men her må dere passe på, for her blander vi litt. Rann. Kanskje ikke alle tall er et perfekt kvadrat. Og hvis det ikke er et perfekt kvadrat, ja, da må man bare la det stå. Vi vil ikke se desimalet her, for det står det i oppgaven. Ikke skriv på desimalform. Hvis du tar og opphøyer et tall i et annet og så tar kvadratrot av tallet, så får du tallet tilbake igjen. Hvis du omhendt tar kvadratrot av et tall og så opphever det i det så får du også tallet tilbake igjen. Med andre ord opphøy i det annen, og kvadratrot er såkalte inverse operasjoner. De, mot, de, utnuller, de nuller ut hverandre. Så du er tilbake igjen til utgangspunktet. Og det er det de formlene her sier. Her tar du kvadratrot av A i annen er like A. Og her har du kvadratrot av A opphøyd i annen, og det er også like A. Så begge de formlene er helt vesentlige å kunne. Og oppgaven handler nettopp om å regne ut slike inversoperasjoner og altså bruke det faktumet. Ta f.eks. oppgave I her. Her står det kvadratrot av 7 i A-en. Og siden kvadratrot og i opphøyd i A-en er operasjoner, Så nuller de ut hverandre, og svaret er 7. Så, sånn skal dere fortsette i samme hånd. Her også, men Nå har vi bytta ut tall med symboler. Men det endrer ingenting med eh, teorien, fordi et symbol representerer bare et tall. Videre så begynner vi med regneregler. Og her må dere passe litt på, for det er en regneregel som er lett å gå i en felle. Hvis du tar kvadratrotet av en sum, A pluss B Så er det altså ikke lik kvadratrotet av A pluss kvadratrotet av B. Det er ikke likt, det. Og den fella er det lett å gå i. Ta for eksempel oppgave I her, hvor vi Egentlig prøver jeg å lure dere. For mange har lyst til nå å bare si at dette her er lik kvadrat, like kvadratrota av Skal vi se, skriver litt feil. Det her er lik kvadratrota av 25. Pluss kvadratrota av 9, som er lik 5, pluss 3, som er lik 8. Mange har lyst til å gjøre det, men her gjør vi altså en katastrofal feil. nemlig akkurat her. Dette er ikke riktig. Så den der er ikke rett. Så hva er svaret? Hvis vi viser noe feil, så må jeg alltid vise svaret. Vel, det er ikke så mange måter å gjøre dette her på. Vi må summere det som er i kvadratrota. Så dette her er 25 pluss 9. Det er 34. Og 34 er ikke et perfekt kvadrat og har ikke et perfekt kvadrat i seg fordi det er like 2 ganger 17. Så 34 går ikke an å forenkle mer. Så her er svaret. til fire. Samme type oppgave, men nå har vi bytta ut tall med symboler. Og Her er, må dere også passe på at kanskje dere gjenkjenner noen kvadratsetninger. Husk at konjugatsetninger, f.eks., eller øh, kvadratsetningene. Legg merke til På K3 her at det totallet er akkurat utafor kvadratrotstegnet. Dermed kan vi bruke inverse operasjoner på den. Nå har vi kommet til to fundamentale regneregler. nemlig Når vi tar kvadratrota av et, av et produkt og kvadratrota av en brøk. Når vi tar kvadratrota av et produkt, så er det samme som å ta produkt av kvadratnettet. Og Når vi tar kvadratrota av en brøk, så er det samme som å ta kvadratrota av teller og av nevner. Veldig enkle formler, men helt fundamentale. Vi skal trene på de, Nei, trene på de formlene. Så for Oppgave i her er et produkt. så Da kan vi skrive at 25 ganger 9 er lik kvadratrota av 25 ganger av 9 som er lik 5 Ganger 3, som er lik 15. Så da brukte vi den formelen for å regne ut dette. Og sånn skal dere fortsette i de andre oppgavene. Samme her, men nå har vi bytta ut tall med symboler. Ellers så skal vi bruke de to formlene, nemlig kvadratrot av et produkt og kvadratrot av en brøk. Oppgave C er mye mer sammensatt. For nå har vi summasjon og subtraksjon inn i bildet. Og når man har det, da må man passe på på lik linje som vi hadde med potensa. Husker dere det? Hvis vi tok potensen av en sum, så ble det noe fryktelige greier. Det husker vi for nå fra forrige øving, hvor vi jobba med A pluss B oppi de jente. jente Det det husker vi, det var ikke bare A jente pluss B jente. Det var A-jente pluss B-jente pluss en hel rekke andre ledd. Samme er det med kvadratrøtter. Det er ikke bare å slå sammen kvadratrøttene sånn, uten videre. Vi må passe på at vi har samme Samme tall av samme kvadratrøtter. Så hvis vi ser på oppgave I her, så må vi begynne å tenke. Ja, hva er 50 for noe? Jo, det er 2 ganger 25, så vi har et perfekt kvadrat inni der. 25. Enig? Så vi kan skrive Dette her er da 50. Er da 2 ganger 25? Det skal stå 25 der. Minus Og 8 er lik 2 ganger 4, og 4 er et perfekt kvadrat. Så her dreier seg om å finne perfekte kvadrat. Så dette her er minus 2 opphøyd i Det var feil. Dette her er to ganger fire minus Og 18 er to ganger 9, og 9 er et perfekt kvadrat. Så her har vi funnet en del perfekte kvadrat som vi må benytte oss av. To ganger 9. Så hva har vi Nå kan vi bruke produktformelen, som er viktig. Sant? Da vet vi at dette her er kvadratrot av 2 ganger kvadratrot av 25 minus av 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 to ganger av fire, minus av to ganger ganger fire, minus ni. Så nå brukte vi produktformelen. Nå kan vi regne ut de perfekte kvadratene. Så får vi fem. der ganger av to. Jeg bytta rekkefølge på han bare. Det er lov. lov. Minus kvadratet av fire som er to, kvadratet av to. minus 9, 3, kvadratet av Som er tre kvadratrot av to. And low and behold Dette er fem kvadratrot av to minus fem kvadratrot av to. For to pluss tre er fem. Og hva blir dette her? Jo, det blir null. Så dette var null. Det var ikke så lett å se i utgangspunktet. var det? <går> Og det er nettopp det som er med kvadratmeter. Man må regne på kvadratmeter for å få kontroll på dem. Og man skal fortsette i samme ånd på de andre oppgavene. Her også skal vi fortsette i samme ånd. Vi må da finne Ekstrahere ut perfekte kvadrat ut fra kvadratøtteren for å prøve å skrive dem på en enklere form. Så igjen så handler det om å finne og se perfekte kvadrat. Det er en ekstremt viktig del av kvadratøtter. Nå har vi litt mer kompliserte uttrykk. hvor Hensikten er å prøve å fjerne kvadratrotstegner i nevnerne på en brøk. Vi husker at Da må vi, det vi har til er å gange med samme tall i teller og nevner. Det, det eneste vi kan gjøre. Og da er det lurt å gange med det tallet som gjør at vi kan fjerne kvadratrota nede i nevneren i en brøk. For det ønsker vi ikke. Ofte så kan man forenkle uttrykk dersom man fjerner kvadratrot fra nevner. Ta for eksempel oppgave I. Der står det 13 kvadratrot av 7. Jaha, hvilket tall skal vi gange med nevner og teller? Jo, kvadratrot av 7. For da vet vi at vi kan bruke inversoperasjoner. Så Vi kan gange med kvadratrot av 7 der og vi kan gange med kvadratrot av 7 der. Da får vi 13 kvadratrot av 7 ganger kvadratrot av 7 oppøyd i det andre. Ja, det er inversoperasjoner, så det er bare tallet tilbake igjen. Så Da blir det 13 kvadratrot av 7 delt på 7. Og det går ikke an å forenkle, fordi 13 er et primtall. Så dette tallet går ikke an å forenkle mer. Her i samme ånd. Og igjen så må vi bruke fornuftige valg som vi ganger med, teller og nevner, for å fjerne kvadratiter. Nå har vi kommet til NT-kvadratrot, Og NT-kvadratrot er bare en utvidelse av kvadratrot. Så Hvis vi tar et tall og opphøyer det i NT, og så tar NT kvadratrot, så får vi tallet tilbake. igjen. Så vi har også de samme inversoperasjonene. Hvis vi tar eh, kvadratrot av et tall og så opphøyer det i NT, så har vi også tilbake igjen samme. Så her skal vi bruke da, den formelen for inversoperasjoner til å regne ut eh, NT. Kvadrater. Ta f.eks. med I her Femte femte. av 27 opphøyd i femte. Vel De to operasjonene opphøyd i femte og femte kvadratrot, de nuller ut hverandre, så vi får tallet tilbake. Det er 27. Husk at en, en kvadratrot kan også skrives som en potens. Og Det skal vi komme til, men husk at denne kan også ses på som 27 femtedeler. Det er 27 oppi de femte, opphøyd i én femtedel. For én kvadratrota, femte kvadratrota ved tall er det samme som opphøyd i én femtedel. Og da kan vi bruke produktregelen. Nei, opphøyd regelen hvor vi har potens av en potens, mente jeg. Og da er det 27 5 ganger 1 over 5, som er femdel på 5, som er 1. Eller 27 oppi de ente, mener jeg. jeg det, det blir da 27 oppi de ente, som er 27. Så den leder alltid også fram. Her skal vi gjøre i samme ånd. Og nå er det litt den samme oppgaven som vi hadde i, med vanlig kvadratrot, nemlig at vi har nødt til å finne perfekte Da blir det ikke squares, da, men cubic eller oppi de fire. Tre ganger tre ganger tre ganger tre ganger, er et perfekt cubic. Eller fem. Eller tre. Så vi må altså finne slike multiplum. Potens med brøkk i eksponenten. Så Vi kan definere en potens med altså Tallet A opphøyd i en halvter A, f.eks., eller A opphøyd i to femtedeler eller A opphøyd i ni fjerdedeler. Men hva er egentlig det tallet for noe? Vi, vi kan jo ikke gange med dem. Du vet, potens, det er sånn Ni opphøyd i fjerde, da har vi ni ganger ni ganger ni ganger ni. Men ni opphøyd i to femtedeler, hva er det? Det er ikke ni ganger ni, men det er ni ganger ni og en halv ni. Nei. Skjønner poenget. Vel Et tall opphøyd i en brøkk er egentlig en kvadratrot. Så vi definerer tallet A og opphøyd i brøkken M over N. Lik NT-kvadratrota av A-gjemte. Okay. Det vi egentlig sier her, er at brøk og kvadratrot, nei, kvadratrot, og potens, kvadratrot og potens er egentlig bare én og samme ting. Når du har en kvadratrot, så kan du alltid skrive den om som en potens. og hvis du du har en en potens, så kan du alltid skrive noe om som en kvadratrot. Så Her har vi nå potensa med brøkk i eksponenten. Så For å regne ut dette her så skal vi kanskje skrive det ut som en kvadratrot og gjenkjenne perfekte, squares, eller perfekte kvadrat eller perfekte tripler eller perfekte kvartupler. Så vi har f.eks. I her. Åtte, to, to. Men åtte kjenner vi igjen som to ganger opphøyd i de tredje, altså to ganger to ganger to. Så vi kan skrive den som to opphøyd i a-en, da. Parentes. to opphøyd i de tredje. Og legg merke til at nå bruker vi potensreglene. Ofte så er potensreglene enklere å håndtere enn kvadratetter. Hvis du syns kvadratrødtet er vanskelig, skriv opp som potens. Nå kan vi bruke potens av en potens. Så det blir to to ganger to opphøyd i de tredjedel. Det er to ganger to over tre. Så dette var den gode, gamle potensregelen vår. Og nå kan vi da skrive to Så blir to ganger to blir fire. fire tredjedeler. Og dette her er, hvis vi skal skrive den ut som en tredje av to i fjerde. Okay. Her har vi skrevet svaret som en potens på én side og svaret som en, en kvadratrot på andre sida. Her samme type oppgave. Vi skal prøve å gjenkjenne en eller annen form for Perfekte kvadrat eller perfekte tripler osv. Da har vi kommet fram til gruppeoppgaver, og gruppeoppgaver tar en helt annen tørn. Nå har vi brukt lang tid på å regne på kvadratrøtter hvor vi har perfekte kvadrat. Da sier det seg kanskje sjøl at nå skal vi begynne å se på decimaler. eller hva? Så nå skal vi begynne å se på kvadrateter, som ikke helt lar seg uttrykke eksakt. Så regn ut kvadratrot. Vi skal gjøre, er at vi skal lære oss å vite og se hvordan en datamaskin regner ut For Når du hiver inn en kvadratrot og du sier regn ut, så får du en rekke med desimaler ikke nok, Du får ikke alle, men du får i hvert fall en hel del. Så du får en veldig god tilnærmelse til hva kvadratet dette er. Så er spørsmålet hvordan regner ut datamaskinen dette? Det Vi skal gjøre er at vi skal se på akkurat den metoden som er oftest brukt for å regne ut Og Den metoden har et navn, den heter Newtons metode, etter velkjente Isaac Newton på 1600-tallet. Og Det som er fint med Newtons metode, det er at vi kan regne ut vår hånd også. Den er så god den at vi kan sitte og regne med, med så å si i huet. Bare vi har tunga rett i munnen, så klarer vi å regne ut kvadratrøtter for hånd. Hvis vi vil. La oss se litt på metoden. Ja. Så, Vi starter igjen med definisjonen, og det er fordi at nå har vi litt mer trykk på akkurat definisjonen. Denne metoden for å regne ut kvadratretter som ikke er perfekte, kvadrat baseres det på definisjonen. Så husk, Hva var definisjonen? igjen? Jo, Vi skal oppfylle den ligninga der. X i a-en liker a. Og det er jo det vi skal ta kvadratet av. Så Hvis vi skal ha kvadratrøtter av 2, så er tallet a liker 2. Okay? Det var en generell tall vi har lyst til å ta kvadratet av. Det første vi gjør, er å putte den A-en over på andre sida. Så vi får x i A minus A lik null. Samme ligning. Det er bare at vi har flytta tallet over på venstre side av ligninga. Okay. Det er utgangspunktet vårt. La oss bare lære dette her ved hjelp av et eksempel. Det er ingenting som er bedre enn det. Å holde på Å jobbe abstrakt kan ofte være vanskelig. La oss bare gjøre Vaskeekte eksempel her. Vi ønsker å regne ut kvadratet av ti, og ti er ikke et perfekt kvadrat. sant? Det nærmeste perfekte kvadratet, det er fire og 16. Ikke sant? Ti. Mm -mm. Hvis dere plukker inn ti i kalkisen deres Ikke i mobilen, men kalkisen. Så får dere noe sånn à la dette her 3,1622 og så en masse desimaler bak. Men det er da en tilnærmelse. Siden vi hadde at kvadratrøtter må oppfylle den ligninga der, så vet vi at da må tallet 10 oppfylle følgende ligning? Xi-a minus 10 lik 0. Det er sånn kvadratrøtter av 10 er definert. Som løsninga av den ligninga der. Å oh, Hva skjedde nå? La oss se litt da. det. vi gjør, er at vi tar x i an minus 10. Og så plotter vi det inn i et xy-koordinatsystem. Og, og så plotter vi inn alle punktene xy som oppfyller hvor y er lik x i an minus 10. Okay. Da får vi en figur i xy-koordinatsystemet som ser ut sånn som dette. her. Det kalles en parabel, og det blir tema i neste uke. Denne parabelen er sånn da, at f.eks. Hvis du nå setter inn x lik 4 her, så er akkurat ved x lik 4 så får du da 16. Minus 10, som er 4. Så hvis du har gått fire meter fra Origo, mot X-retninga, hvor høyt skal du gå opp da? Jo, du skal gå 16 minus 10, som er 4, opp. Så akkurat det punktet her Er da 4-4. OK? Og sånn kan dere fortsette. Hvis de går tre meter hvor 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 havner havner jeg jeg da, på grafen? grafen Hvis, jeg går, tre, hvis jeg går fem meter bort, hvor høyt opp? opp Ok, det er er, er sånn man tegner den grafen her. Så spørsmålet er, hvor er av to hen? La oss se Hvis vi har Hvis vi har denne her, Y er lik X i a-en minus 10, Så vet vi at kvadratrota får vi når y er lik 0. For da har vi x i annen minus 10 lik 0. Og det var akkurat det vi krevde her. X i annen minus 10 lik 0. Det er der kvadratrota ligger. Så hvis vi setter y lik 0 nå, da får vi at 0 er lik x i annen Oi, minus 10. Og det er akkurat hvor vi er på x, hvor uh, grafen krysser x-aksen. Akkurat der er kvadratrota av ti. Legg merke til at det er sånn ca. i nærheten av tre. Gir det mening? Ja, for vi har faktisk regna det ut på Kalkis. Så vi ser at tallet er 3,16. Så her ser dere kvadratrota. Og vi har også en figur, en graf, som krysser akkurat der kvadratrota er. Og dette skal vi benytte for å regne ut kvadratrota. I hvert fall en, en tilnærma versjon av kvadratrota av 10. Så hvordan fungerer metoden? Nå skal vi stå her. Ta med meg denne. For Vi har. Vi ønsker å bruke dette her på, det på samme sliden. Så vi starter med å gjette. Bare velg et tall. For eksempel kvadratet av 10 .1. Ja, vi vet vi bommer for én gang. Det er ikke 10. Any. Men la oss bare være litt dumme, og så velger vi et skikkelig dårlig tall. Et dårlig ja, det vi gjør da Egentlig er vi bare velge et punkt på X-aksen hvor vi står. akkurat der. Så der har vi valgt. Det vi skal Nå gjøre, er at vi skal gå enten loddrett rett ned eller loddrett rett opp. alt det hvor vi er Slik at vi kommer på grafen. Og Her ser dere at vi må gå nedover til vi kommer på grafen der. Bang. Og så står vi der. Det er jo ganske langt unna kvadratrot av tre, så det er dit vi skal komme. Men sånn er algoritmen. Kom det på grafen. Okay. Og så Vi går bare strak av veien. Hva gjør vi så? Steg to. Og nå vil jeg ha fokus på figuren her. Vi står i det punktet, så går vi langs tangenten. Tangenten er den linja. Som akkurat Akkurat treffer integrafen. Ser du det? Det er en tangent. Så vi tegner opp den tangenten, og så går vi langs den tangenten inntil vi kommer på X-aksen. Så vi går nedover her. Inntil vi har kommet der. Det punktet vi har kommet på nå, det vil bli vårt nye estimat for kvadratet av 10. Og da er spørsmålet Ja ja, for det skjønte jeg. Kan begynne med linjal og greier. og sånne ting, helt, helt i orden. Så kommer dere dit. Men hvordan regner ut det punktet vi står, kommer til? Hvordan regner ut mitt nye estimat for kvadratrot av 10? Vel, nå kan vi se her. Vi har et uttrykk for den nye verdien. Og den nye verdien kaller vi x1. Det er der vi, der vi kommer, og X0 var 1. Det var det vi valgte. Så den formelen her forteller oss akkurat hvor vi havner her på X-aksen. Okay. Så ta den for gitt. Når vi da setter inn tall her, så får vi 1 pluss 10 over 1 delt på 2, som er 5,5. Så vi havner 5,5 her. 5,5, det er Det er et litt større tall. Så vi har bomma ennå en del. Hva gjør vi så? Vi gjentar prosessen. Dette er en metode. Vi gjentar prosessen. Så nå. Gjør vi det opp igjen, akkurat det samme vi gjorde? Så Hva skal vi gjøre? Jo, nå står vi her. Og så går vi nærmeste vei rett opp på grafen, sånn som vi gjorde på steg én. Nå repeterer vi steg én. Så dette er andre runde på algoritmen vår, eller metoden vår. Så vi står her. Nå går vi straka veien rett opp. Og hvis vi tar fem ganger fem oppe i det andre, minus ti, så får du 20,25. Så vi havner akkurat på det punktet der. Ok? Så nå har vi, vi starta her. Vi gikk ned til grafen. Vi fulgte langs tangenten ned til X-aksen. Da fikk vi et nytt estimat. Det er ikke så bra, så vi repeterer prosessen. Da går vi opp til nærmeste punkt. Straka veien rett opp. Til nytt punkt på grafen. Da gikk vi 20,25 oppover. Og neste steg da er selvfølgelig å... Igjen. Så når vi står her, så går vi, følger vi tangenten ned igjen til X-aksen. Og legg merke til nå har vi begynt å komme nærme. Så ser dere et mønster. Så for hver gang vi nå følger tangenten ned igjen til X-aksen, så kommer vi litt nærmere kvadratrota. Så hvis vi gjentar den prosessen her mange nok ganger, så får vi et eksakt tall. Et veldig eksakt tall. Ikke helt eksakt, men et veldig god til nærmeste til tilnærmeste. Så spørsmålet er ok, så Nå havna vi her igjen. Hva er da det tallet? For Det første, det nye stematet kaller vi for X2-2 fordi at vi har kjørt to runder på algoritmen. Jo, vi bruker den samme formelen Ikke sant? som vi har oppgitt, men nå med X2 og X1, ikke X1 og X0 som var på forrige forrige runde. Så Hvis vi ser på forrige runde, så står det X1, X0 her. Nå står det X2, X1. Men det er den samme formelen. Hvis vi setter inn her, så får vi 3,659. Vel Punktet X2, som er den nyeste estimatet vårt Vi har kjørt algoritmen to ganger. Er det nye estimatet for kvadratrota 10. Og det er ganske bra. Er du ikke enig? Vi hadde kvadratrota 10, som er 3,1623, og nå har vi 3,659. Det er ganske bra. Vi ville kanskje kjørt enda en runde, men det skal ikke vi ikke gjøre her. Folk ser mønstret. Vi gjør bare det samme. Vi kunne nå ha gått opp her til nærmeste punkt på grafen, og så ta følge langs tangenten videre inn igjen. Da kommer vi til et nytt punkt, men den samme formelen. Ok? Så Hvis vi skulle ha regna ut dette en ny gang La oss si at vi ønsker å finne et nytt estimat. Da er det veldig enkelt. Vi skriver bare x3 lik x2 Minus Det var en minus. Pluss, var det. Pluss tallet a, som er 10, deler på x2, deler på 2. Så hvis vi skal ha et nytt estimat, som er bedre enn det vi hadde, så skriver vi bare innenfor 3,65 6,59 pluss 10, som er det tallet vi prøver å finne Deler på 3,659, deler på 2. Hvis dere regner dere ut det, så får dere noe som er svært lik kvadratløpet av 10. Da har, vi kommet, da har vi gått opp litt, fullt tangenten igjen, og kommet mye nærmere.

De fem første desimalene. Så begynner dere. Så velger dere sjøl et starttall. Okay? Så hva slags startpunkt syns dere det er fornuftig å starte med? Kanskje det er lurt å velge et perfekt kvadrat som er i nærheten? Av, tallet fem er i nærheten av fire, og fire er et perfekt kvadrat. Ennå. Det får dere bestemme sjøl. Dere skal bruke metoden to ganger, så dere skal gå to runder. sånn som vi gjorde. Men dere skal få slippe å tegne opp figurene. Figuren. Bruk kun formelen. Den står der. Bruk kun formelen for å regne ut to runder. Den oppgaven her er egentlig ganske enkel og gjort på én side. Men dere må vite hvordan dere skal gjøre det. Sant? Dere må Følg oppskrifta. Og så er det viktig å ha det mentale bildet på plass. selvfølgelig. Nemlig at vi velger et tall på X-aksen, går ned til nærmeste punkt, følger tangenten til vi kommer til X-aksen igjen. Da har vi kommet litt nærmere kvadratrotta. Og Sånn kan vi fortsette helt, vi er helt vilkårlig nærme kvadratrotta vi vil. Avhengig av hvor mange runder vi kjører. Til dette var oppgave, A. oppgave B er akkurat likedan, men nå skal vi finne en del på fem, altså en fem. altså brøkken over Så vi skal finne kvadratet av 1 over 1 femtedel. Eller en femtedel. Og dere skal gjøre det samme to ganger. Det er heller ikke veldig mye regning, men dere må skjønne hva dere holder på med. Da er det bordet igjen. Lykke til. Vi gleder oss til i morgen. Vi ser fram til en skikkelig god runde med kvadratrøtter. Det er viktige greier. Forbered dere godt, så snakkes vi. Ha det.